Velkommen skal det være til baket til min kanal. Mitt navn er Markus. Dere vet det, dere har vært her før. Hvis ikke, velkommen, abonner. Eller så kommer vi på døra klokka 3 på natta. Uansett skal vi spille det nye Pokémon-spillet. Jeg har begynt på det, bare for å komme gjennom det plagsomme tutorial-områdene som de fleste spill har. Det tok meg litt over en time, men jeg tror det er ferdig. Jeg vet det. La oss hoppe inn i spillet. Ok, som dere kan se, så er karakteren min veldig optimal. Det går ikke an til å være skalla, det går ikke an til å ha briller. I alle fall ikke ennå. Vi kan jo ta en titt på hvilken Pokémon som jeg har fått tid til. Ikke sant? Ja. Nummer 1, så har vi Markiplier. Hello everybody, my name is Markiplier. Nummer 2, så har vi Jan Thomas. Ikke han her, Jan Thomas, men han her. Ellers har jeg ikke navnet noen av Pokémonene mine. Men vi har et jævla fjærkre, jævla kråke. Ok, historien i så langt i spillet, det er at fyren vår bare sov. Så ble han sendt tilbake i tid, en av de første sivilisasjonene som er. Som å omgås med Pokémon og sånn shit, jeg vet det. Og så selvfølgelig så han er sånn, det er liksom hovedpersonen, og han er fra nyere tid. Så han er sånn ekspert på å fange Pokémon, ikke sant? Så han har blitt tatt inn her bare for å gjøre arbeid. Bare for å arbeide for ham. Her er det barnearbeidere. Men det er det som er av historien så langt. Vi skal samle på Pokémons, og skal fullføre en sånn Pokédex. Så vi får gjøre det. Ok. Så jeg skal bare fange Pokémons. Det er jo fin måte å vise dere litt hvordan det er. Mann, what the fuck var det for? Hello? Og her har vi løk. Kanskje hvis jeg hopper ned her. Jeg tar skade. Vi kan starte med å angripe den. Bam. Spillet her skjønner jeg sånn at du kan bevege deg. Oi faen. Du kan bevege deg rundt mens kampen er i gang, liksom. Så det er litt sånn kult. Det er der. Wow. Kritisk slag. Fint. Jævla pyse! Faen, altså. Jeg skal bytte til han, Jan Thomas. Markiplier er ikke sterk nok. Fuck han. To take a break and step back and then come back at it harder than ever before. And I remember every day. Kom igjen, Jan Thomas. Der klarer du. Ikke han, men han andre. Even å steke den satt. Gjør igjen! Neste gang så kan du ta litt jafs ut av vingene hans også. Din jævel ikke skadde Jan Thomas. Ta han! Jan Thomas, beat! Bruk tanningsklissene dine på å spraye han i øyet. Style hårene hans fell. Faen! Ja. Ta han! Hva syns du om det? Vi må ta den her. Ai! Fuck you, bitch! Det er jo flight reaction. Damn, Daniel! Det er jo det jeg bare kaller. Se på den der critical hiten der. Nei, nå må du gi det, altså. Det synes jeg var litt kjemme, altså. Ok, jeg traff han. Ok, nice. Jeg klarer ikke å høre. Jeg klarer ikke å ikke høre flighten lenger. Faen, hvorfor kom jeg på det? Det var så jævlig dumt. Det var kanskje han Thomas og skjønner det. Sjakk du gjør slakt av meg. Ikke på ekte, altså. Ok, ro ned. Hva i helsike det er for noe? Kan jeg fange den? Vi prøver. Det er han som bråker, eller hun? Vent da, vi må plukke opp den her først. Å, ikke se meg på litt. Å, nå! Fuck. Å! Hva
faen er det der for noe? Hvorfor har vi han der? La meg få gjøre noe. Please. Nei. Fuck! Nei! Fuck. Ok, bare spring. Faen av det til meg, fuck. Fuck. Ok, bare spring der. Ikke verdt å få det heller. Det går ikke. What the fuck hadde du for noe? Nei, men nå må du la meg være fri, altså. Jeg har ingen bok, Madian. Ok. Avstandig der. Jeg hadde en gave, what the fuck? Ok. Kult. Men, og vi må ta en titt på hva det var jeg fikk. Hva slags klær jeg fikk, det er viktig. Slutt episoden med fashion show, ass. Sheesh, det er jo julenissen nå. Vi avslutter videoen her, så hvis dere vil se mer av det her, så gjerne trykk på like og kommentere og si hva dere mener om spillet, og om dere har spilt spillet her selv, og hva dere synes om det, og hva slags Pokémon dere har fått, og hva dere har kalt det. Det er jo alltid koselig å få med seg det, vet du. Og så følg meg på Twitch. Link her. Tenk å stream der, kanskje. Det hadde vært kanskje litt kul. Cool i. Så tal oss med neste gang. Abonner. Nå. Hvis ikke. Kjem meg på døren. Ok, bye bye.